Hei alle sammen, velkommen til en liten informasjonsvideo. Jeg har tenkt å begynne med Q&A på søndager. Så jeg tenker sånn at hvis dere har lyst å stille meg noen spørsmål, eller er det noe dere lurer på, ta hashtag her nede, og skriver du hashtag Skyvision Kasper. Og så kommenterer du med ditt spørsmål. Hvis jeg får nok kommentarer til å lage en episode, så vil jeg begynne å lage det i morgen. Det kommer ut hver søndag klokken 12. Ellers så håper jeg dere får en fantastisk fin dag. Om det er fint vær, eller om det er litt overskyet, eller rett og slett om det er stygt vær. Uansett, håper dere likte denne informasjonsvideoen. Like denne videoen her. Kommenter nede i kommentarfeltet med hashtag Skyvision Kasper. Og hvis du ikke er abonnert, så kan du gjøre det, fordi da kan du bli en del av linseluser. Ha det bra.